vært altså, artist nå. Jeg ble introdusert her om dagen, skjønner dere, av en som... det var flere artister på en backstage, og så var det en som introduserte oss, som snakket engelsk, som sa... Og nå skal vi høre, now we're gonna hear an artist that has been around for nearly 2 decades. Og så tenkte jeg, hvem er det han snakker om? Og så skjønte jeg plutselig at det var meg. Så det har jo plutselig gått liksom 20 år siden jeg begynte å gjøre dette som mer enn bare, hva skal jeg si, en hobby. Så jeg har gitt ut plater liksom en stund, og det er jo litt gøy når man skal prøve å finne ut hvilke sanger som... få lov til å bli med videre, og den som dere skal få høre nå, det er en av de aller aller første jeg skrev. Den skrev jeg altså når jeg var 21 år, og nå er jeg 42, så det er altså halve livet siden. Og den heter Back to Love, og handler om å aldri, aldri mer ville gå tilbake til kjærligheten, som jo jeg også synes er litt artig at jeg skrev når jeg var 21 år. Det var på en måte litt grann arbeid som gjenstod på den fronten da. Men... det ble i hvert fall en popsang av det. Her kommer den. It's your smile, it's your sigh when I turn and just leave you there. Please don't say you adore me, I'm already too aware. So I'm on.